Har du noen gang stoppet opp for å tenke på hvor mange ganger i hverdagen din du tar på deg maske, enten for å behage noen, for å bli akseptert i en gruppe eller til og med for å fremstå som sterkere enn du egentlig føler deg? Nietzsche, den tyske filosofen som revolusjonerte måten vi tenker på frihet, mot og autentisitet, etterlot oss en kraftfull beskjed: bli den du er. Denne setningen, tilsynelatende enkel, skjuler en av de største provokasjonene i moderne filosofi. Hva betyr det å bli den du er? For Nietzsche er dette ikke bare et forslag, det er et presserende kall. Han mente at de fleste mennesker lever ved å prøve å passe inn i mønstre pålagt av samfunnet, tradisjonell moral, familiens forventninger, press fra arbeid og til og med religiøse regler. Men når du lever kun for å behage andre, mister du deg selv. Tenk deg følgende: du er i en jobb du hater, men fortsetter der fordi det er trygt. Du er i et forhold som ikke gjør deg lykkelig, men blir værende fordi folk forventer det av deg. I Nietzsches øyne er dette en form for det i livet. Han sa at å leve slik er å redusere seg selv til en flokk, massen som bare følger uten å stille spørsmål. Men livet, ifølge ham, krever mer av oss. Det krever mot til å bryte lenker, til å gi slipp på maske og ta risikoer på jakt etter egen autentisitet. Den store vendingen her er å forstå at det å være den du virkelig er kan irritere mange mennesker. Nietzsche visste dette. Han selv ble avvist i livet, misforstått av sine jevnaldrende, og ble først anerkjent som geni etter døden. Men han ga ikke opp sin veiens visjon. Han mente at smitten ved vekst er uendelig mer verdifull enn den falske freden ved å leve en løgn. Tenk nå, hvor mange ganger har du unnlatt å ta en viktig beslutning av frykt for andres dom? Nietzsche inviterer oss til å møte nettopp denne frykten. Han kaller dette å leve farlig. Ikke i betydningen å ta uansvarlige risikoer, men å våge å være autentisk, selv om det koster kritikk. For en video som denne er spørsmålet uunngåelig: lever du som protagonisten i ditt eget liv, eller spiller du bare en rolle andre har skrevet for deg? Og her er invitasjonen: legg igjen i kommentarfeltet hvilken maske du føler du bruker mest i hverdagen. Det kan være masken av perfeksjon, styrke, tvungen glede. Kanskje din deling inspirerer noen til å begynne å frigjøre seg også. I neste blokk vil vi dykke ned i en annen eksplosiv idé av Nietzsche, den evige tilbakekomsten, og hvordan denne tanken kan endre fullstendig hvordan du ser på hvert valg i livet ditt. Nietzsche og den evige tilbakekomsten: ville du leve livet ditt igjen? Tenk deg at når du legger deg i kveld, dukker en demon, som Nietzsche beskrev, opp ved siden av sengen din og sier: alt du har levd til nå hvert øyeblikk, hver smerte, hver glede du må leve igjen. Ikke bare en gang, men uendelig mange ganger. På samme måte, uten å endre absolutt noe. Hva ville være din reaksjon? Ville du følt takknemlighet og sagt: ja, jeg vil leve alt igjen? Eller ville du følt desperasjon og bedt om at det bare var et mareritt? Dette er det berømte konseptet om den evige tilbakekomsten, kanskje en av de mest provoserende ideene i Nietzsches filosofi. Nietzsche presenterte dette ikke som en vitenskapelig eller religiøs sannhet, men som en test av autentisitet. Han utfordrer oss til å tenke: hvis livet måtte gjentas uendelig, ville det vært verdt å leve på denne måten. Det kan virke som en fjern metafor, men det er det ikke. Tenk på dagen din i dag. Hvis hver beslutning, hvert ord, hvert valg måtte gjentas for alltid, ville du vært stolt av at du levde, eller skamfull? Læren her er kraftfull. Nietzsche inviterer oss til å leve på en måte som, hvis den evige tilbakekomsten var ekte, ville vi akseptere livet med glede. Dette betyr ikke at vi må søke et liv uten smerte. Tvert imot, han mente at smerte, vanskeligheter og utfordringer er en del av veksten. Problemet er ikke å lide, men å kaste bort livet på ting som ikke betyr noe, med frykter som lammer oss, eller med masker som skjuler hvem vi virkelig er.
Denne ideen endrer alt fordi den tvinger oss til å ta radikalt ansvar for våre valg. Vi kan ikke bare legge skylden på andre, tilfeldigheter eller samfunnet. Spørsmålet er, bygger du et liv som ville være verdt å gjentas uendelig? Hvis svaret er nei, kan det være det tidligste tegnet på at du må endre kurs. Og Nietzsche ville sagt, endre nå, ikke senere. Fordi hvert øyeblikk teller. Tenk på følgende scene. Du våkner, ser på klokken og klager over at du må gå på jobb. Du sliter deg gjennom dagen, drømmer bare om helgen. Hvis den evige tilbakekomsten var sann, ville du levd den samme kjedelige rutinen for alltid. Ville du akseptert det? Nå forestill deg det motsatte. Du våkner og bestemmer deg for å legge energi i det som virkelig betyr noe for deg. Investerer tid i å lære, skape, elske virkelig, leve intenst. Hvis den evige tilbakekomsten var ekte, ville du smile ved å vite at du ville få sjansen til å leve dette uendelig mange ganger. Dette er provokasjonen Nietzsche etterlater oss. Ikke lev som om du hadde et reserveliv. Lev som om hvert øyeblikk var evig. Og jeg spør deg, hvis livet ditt måtte gjentas uendelig, hva ville du beholdt likt og hva ville du endret fra i dag? Del din refleksjon i kommentarfeltet. Kanskje dine ord inspirerer en annen til å transformere sin egen reise. Nietzsche og Habermas, bli den du er ment å være. Nietzsche mente at menneskeheten alltid var i bevegelse, i transformasjon. For ham var mennesket ikke et endepunkt i evolusjonen, men bare en bro, noe i overgang. Men overgang til hva? Til det han kalte Habermas, eller overmenneske. Hva betyr dette i praksis? Habermas er ikke en tegneserie-superhelt, eller noen med overnaturlige krefter. Han representerer mennesker som bryter lenkene av arvet moral, som lar frykten for eksterndom ligge og skaper sine egne verdier. Det er personen som våger å leve i samsvar med sin dypeste essens, uten å bare tilfredsstille samfunnets forventninger. Nietzsche så Habermas som noen som ikke skjuler seg bak unnskyldninger, eller hele tiden søker godkjenning. Det er en som skaper mening for sitt eget liv, selv midt i kaos. Tenk med meg, hvor mange ganger har du unnlatt å ta en viktig beslutning fordi du var redd for hva andre ville mene? Hvor mange ganger har du gitt opp en drøm fordi noen sa, det er ikke mulig, det er ikke realistisk, eller det er ikke riktig vei? Det er nettopp denne frykten Nietzsche ønsket å ødelegge. For ham lever det vanlige mennesket etter komfort, sikkerhet og godkjenning. Habermas aksepterer frihetens risiko, selv om det medfører ensomhet eller utfordringer. Men her kommer det essensielle. Nietzsche sa ikke at alle allerede er Habermas, men at hver av oss kan bli det. Det er ikke en automatisk tilstand. Det er et valg, en daglig konstruksjon. Praktisk eksempel, tenk på en kunstner som skaper et dristig verk, men alle sier at det er merkelig, at det ikke gir mening. Det vanlige mennesket ville gitt etter for kritikken og endret stilen for å behage. Habermas ville derimot forblitt tro mot sin visjon, selv om den ble misforstått, fordi han vet at autentisitet er viktigere enn midlertidig aksept. Dette konseptet er revolusjonerende fordi det, i bunn og grunn, kaller oss til konstant selvforbedring. Nietzsche mente at vi ikke kan forbli fanget i det vi allerede er. Vi må gjenoppfinne oss selv, utfordre oss, bryte ned og bygge opp igjen, alltid på jakt etter et mer autentisk og sterkere jeg. Og derfor sa han, bli den du er. Det handler ikke om å tilpasse seg en skjebne skrevet av andre, men om å skrive din egen skjebne. Tenk på livet ditt i dag. Lever du som et vanlig menneske, gjentar mønstre, følger regler uten å tenke, eller bygger du motet til å skape din egen vei, selv om den er annerledes og misforstått? Habermas er ikke noen fjern skikkelse. Det er en invitasjon til deg, i dag, nå. Og jeg spør deg, hva er neste steg du må ta for å nærme deg ditt sanne jeg? Nietzsche og Guds død, hva betyr det for livet vårt? Få setninger i filosofiens historie har hatt så stor innflytelse og skapt så mye kontrovers som denne.
Gud er død, og vi har drept ham. Men mente Nietzsche at han bare angrep religionen? Ikke helt. Det han mente er mye dypere og, på en måte, enda mer utfordrende for oss alle. Nietzsche feiret ikke og oppfordret ikke ateisme som et banner. Han sa at i moderniteten mister tradisjonelle verdier som kom fra religionen sin kraft. Troen som tidligere ga mening til livet for millioner, var ikke lenger nok til å opprettholde den moderne verden. Og her er problemet. Hvis de gamle verdiene faller, hva setter vi i stedet? Dette er Nietzsches store provokasjon. Han så at uten en ekstern åndelig grunn til å veilede mennesker, ville mange falle i nihilisme, følelsen av at ingenting har mening, at livet bare er tomhet. Men Nietzsche stoppet ikke der. For ham var Guds det ikke slutten, men starten på et nytt ansvar. Nå hadde hvert menneske sjansen og plikten til å skape sine egne verdier. Med andre ord, vi kan ikke lenger leve bare ved å gjenta dogmer, bud eller tradisjoner uten å tenke. Vi må se innover og bestemme, hva gir mening til mitt liv? Praktisk eksempel, tenk på noen som alltid har levd for å møte familie, kultur eller religiøse forventninger. Plutselig gir disse referansene ikke lenger mening. Personen føler seg fortapt, uten retning. Dette er risikoen ved Guds død. Men samtidig åpner dette et enormt rom for frihet. Nå kan man velge nye verdier, basert på autentisitet, kreativitet og mot til å leve etter sin egen sannhet. Amor fati, å elske skjebnen og forvandle livet. Hvis det er et konsept som oppsummerer Nietzsches transformerende filosofi, er det amor fati, bokstavelig talt, kjærlighet til skjebnen. Men ikke misforstå, det handler ikke bare om å akseptere det som skjer, men om å elske hvert øyeblikk i livet, inkludert smerter, tap og utfordringer. Nietzsche mente at mange mennesker tilbringer livet med å klage over det som skjer, forsøker å endre fortiden eller unngår ansvar. Han sa, hvis vi ønsker å leve virkelig, må vi omfavne alt vi er og alt som skjer med oss, uten anger eller harme. Praktisk eksempel, du mister en jobb eller opplever et kjærlighetssvik. Den naturlige instinkten er å føle seg urettferdig behandlet, klage eller flykte. Men amor fati foreslår noe annet. Anerkjenn at hver erfaring bidrar til din vekst, at hvert hinder er en mulighet til å bli sterkere og klokere. Nietzsche så amor fati som et skritt videre enn motstandskraft. Det er ikke nok å bare tåle det som skjer, man må ønske at det er slik, elske selv de vanskelige delene av livet. Han sa at den sanne menneskelige ånd ikke begrenser seg til å akseptere skjebnen. Den omfavner det med lidenskap, forvandler smerte til læring, nederlag til styrke og lidelse til visdom. I hverdagen, start smått. Våkne og tenk på noe som normalt ville irritere eller skuffe deg. I stedet for å motstå, spør deg, hvordan kan jeg lære av dette? Hvordan gjør dette meg sterkere? Gradvis begynner du å internalisere at hvert øyeblikk, godt eller dårlig, er en gave. Nietzsche mente at amor fati var tett knyttet til skapelsen av personlige verdier. Ved å elske skjebnen blir du ikke utsatt for ytre omstendigheter. Tvert imot, du forvandler alt til drivstoff for din egen storhet. Det er en filosofi av fullstendig empowerment. Livet går fra å være en byrde til å bli ditt mesterverk, hvert utfordring en penselstrøk på lerretet av din eksistens. Et annet praktisk eksempel, i relasjoner, når noen sårer deg eller livet bringer uenigheter, foreslår amor fati å se på erfaringen som læring. I stedet for harme, oppstår forståelse, tålmodighet og til og med takknemlighet. Dette endrer fullstendig måten vi lever på, gjør oss mer motstandsdyktige, selvsikre og autentiske. Nietzsche så ikke amor fati som en passiv idé. Det var bevisst handling, total tilstedeværelse i øyeblikket og radikal aksept av det som ikke kan endres. Når vi internaliserer dette, slutter vi å kaste energi på å kjempe mot det uunngåelige og begynner å investere i det vi virkelig kan forvandle, oss selv. Til slutt, tenk,
Hvor mange ganger har du motstått det som skjedde i livet ditt, kastet bort energi på anger og frykt? Nietzsches invitasjon er radikal. Elsk alt du lever, selv smerter, og bruk det til å bli den personen du ønsker å være. Dette er høydepunktet i Nietzsches filosofi. Absolutt frihet oppstår når vi aksepterer og elsker livet som det er, forvandler utfordringer til styrke, smerte til vekst og hvert øyeblikk til mulighet. Og nå er det opp til deg. Lev din skjebne med mot, skap dine egne verdier og omfavn hver utfordring med kjærlighet og lidenskap. Nietzsche minner oss, livet venter ikke, og kraften til å forvandle det ligger i dine hender.